Hei alle sammen, velkommen tilbake til med spillet! Og i dag Kristofferne tilbake med spillet Minecraft på Minecraft MCC server! Wow. Yay! Jeg fikk en dritbra begynnelse. Hva med meg da? Se på meg da, se på meg da! Se hvor fancy jeg er da! Ok, nå bygger vi bare bort til den andre. Håper jeg blir skutt ned. Shit, dette kan gå gale. Ok. Yeah, buddy. Ingenting er gale. Jeg suger med hodet. Nice. Stopp. Kan jeg overfå litt? Ja. Ok. En gang, de er sånn. Hva svar har du? Ja, de er. Ja, ok. Akkurat ikke. Faen! Jeg datt ned! Nei! Jo! Og så spawner jeg ikke med deg heller. Hva spawner da? Jeg spawner med noen grønne, tror jeg. Og nå ser vi treggingen! Hei! Du bygger sykt trygt. Du blir skutt på, by the way. Du blir skutt på. Jeg sa du blir skutt på. Jeg vet det. Ja, skal vi ta championbilder? Hæ? Championbilder. Ja, hva er det da? Er det diamant? Det er crafting table. Ok, jeg er der. Altså fire. Det er rett frem fire. Ok. Yay! Hopp. Jeg suger på akkurat. Nei! Ikke denne Assassin's Creed her, ass. Creeper Assassin. Ha. Jeg tror dette er den enkleste parkouren som finnes. Nei. Nei, jo. Hopp. Oi faen. Shit, jeg er nødt til å komme og gå på grønn blokk, ellers er jeg ikke grønn. Jeg var grønn! Grønn! Yes, rakt akkurat. Hva f*** is that? Den hei. Hei. Ja, men hva? Åja, skal vi bygge? Ja. Åja, da! Så Einar, hva kan Einar nå være? Jeg vet akkurat hva Einar kan være. Yay. Oi. Kan vi se at kroppen blir sikkert sant? Ja. Nei, det blir stygt. Hva søren? Hvordan skal vi gjøre dette da? Ja, sorry for det, folkens. Jeg måtte bare myte litt. Mamma snakket til meg. Altså, hun skal ut. Ut og party! Fåler da, hvordan skal vi lage? Hvordan? Kristoffer? Oi. Han var 3 minutter på oss. Egentlig 4. Ja. Hvordan skal jeg lage en forbannet? Hei! Hvordan? Hva er dette for noe slapp fisk? Jeg føler at det er en start-over da. No! Det har vært min. Hva faen? Jeg vet ikke hvordan halet en hei ser ut en gang. Aha, det vet jeg. Ja, for du har sikkert sømt meg nå. Ja. Sikkert nesten litt bitt også. Jeg skal prøve å lage en sånn fiske-shit. Sånn! Ja, sikkert. Sånn at så er det munnen. Å, shit, jeg har glemt munnen. Jeg er hodet! Sånn portene ligger her, hvis det er. Hvordan søren vi skal gjøre dette, da?
Hvordan skal vi gjøre månen din, Kristoffer? Jeg vet ikke. Å, Janne, det. Jeg skal ta screenshot av det og lage det som thumbnail. Oh my god. Hvordan får du som gjør dette, da? Ja, da er vel min ferd. Nei. Du må huske å finne noe, vet du. Ja, det har jeg. Kristoffer, når du er ferdig, ta så ta på deg hjertene i dine armer. For da får vi det når vi de andre rundene, så kan vi være swag mens de andre er not swag. Åh, hvordan skal jeg gjøre en... Jeg tok bare buttons, jeg. Altså knapper. Ah, jeg skal teste hvordan det er. Shit, det blir for liten tid. Egentlig så føler jeg at det er humor, da. Puff. Swing. Og så skal jeg lage en video. Hvor kan du synes den er så mongo? Jeg har ett minutt på oss. Jeg føler at det er noe jeg har glemt. Ja, selvfølgelig! Over toppen finne. Jeg skal lage en sånn liten... Er det ikke too bad, liksom? Jeg skal lage en miniversjon av hai. Det kan ikke se veldig rart ut, da. Nei, det var ikke. Sånn. Hva annet kan jeg bruke? Jeg skal sjekke hvordan dette ser ut. Dette kommer til å se stygt ut, ass. Dere kommer til å se stygt ut. Oh god, nei, god. Få det vekk. Få det vekk. Huff. Det var den verste, men... Det var jo kul da. Det var superkul. Dette er min. Det er ikke verst jeg har sett. Kjøp meg. Jeg er rett foran deg. Se på meg. Jeg har full dia armer. Jeg har full dia rustning. Har du det? Ja, min. Er det din? Ja. Det var jo dritkul! Hva er det synes det? Herregud! Hvordan er du så god da? Jeg har spilt masse jubbetto. Jeg er prøvd for at kanskje jeg skal vinne. Ja. What the? Dette er mus. Det var kul da. Nei, det var kul. Det var skikkelig kul ord. Det var ikke det som var tema da. Nei. Ja, min er bedre. Ja, det var ok. Ok, ja. Er det sånn ok? Jeg føler ikke at jeg kan. Pizza katt. Wow, 2014. Dette er en val. Ready? No. Oh my god, så kult. Så tosje. Det er noe. Det var morsom da. Det var skikkelig morsom. Jeg tok en. Nei, jeg er ok, mener jeg. Jeg går. Nei, den har en val. Den, Jeg ble ikke ferdig. Nei, det ser ut som en flyndra. Jeg ser begynnelsen. Det ser ut som en blå flyndra. De gjør jo det. Ja, de gjør det. Oi. Oh my god, what the fuck is this? Det er ful. Hva kommer du der? Det
Det er en ful. Jo, ser du ikke nebben hans? Se på den nebben. Wow. Wow. Han fortjener en applaus. Ja. Wow. Ok, jeg kan faktisk si great. Ja, faktisk. Den er blå. Hvorfor har dere det for en hale? Ok. Hvorfor har dere det? What? Wow, hva faen da? Åh, ja. Åh, kult! Jeg vet ikke om jeg skal ta incredible på den, eller? Jeg tar incredible. Den som stikker opp er jo i finnen av en annen hei, og så er det en hei som er oppe. Det var jo dritkult da. Hva faen? Hva er dette for noe bull? Sorry, men. Terrible. Terrible. Ligner ikke litt. Sånn som, så det ser bokstavlig talt ut som en svær, grå bæsjklump som kom ut av vannet. Ja! Jeg visste det. Jeg kom på femteplass. Jeg kom ikke inn i radaren, men jeg kom på femteplass. Bra nok det. Så nå har vi rekordet i 11 minutter med. Det er jo bra det. Ja, vi tar en runde til på det. Jeg vil ta en til runde på det. Campingbiler? Ja. Ok. Da tar vi nummer 3 da. 3, selv om det ingen er på, men ok. Da blir det sånn, når det er folk ser at det er poser. Jeg datt! Ja, det klarte jeg meg. Har du ikke? Nei. Hva er rekorden din? Der. Til isblokker? Ja. Rekorden min er bort der. Nei, til den lille... Nei, faktisk på den nummer 2 isen. Torove, altså storbundet Sondre, han har klart hele. Ja, jeg kunne gjort, men jeg sugde ikke så mye. Alle kunne gjort det, hadde de ikke sugd. Ja, sant. Oi, jeg merker nå at jeg liker å fiske. Ja, fordi du var på Skype. Åja. Derfor jeg slår mitt. Nei, jeg slår facecamen på Skypen min. Bare vent litt på det. Du skal slå det av, ikke sant? Ja. Det kommer bare til å se rart ut i videoen da, plutselig så dukker facecamera ditt opp. Men det er ikke dukket opp. Åh, shit. Yay, jeg klarte rekorden, man. Jeg har rekorden. Damn! Åh, spaceship. Åh, den her kommer jeg til å eie på. Jeg er god. Jeg føler at jeg ikke er sånn. Ok, så trenger vi oransje. Stemmer det? Du er sånn spaceship-shit, du. Du er jo sånn god i det, du. Jeg er så nerd i det. Ja, akkurat det jeg skulle si. Det er faktisk sant, det er ikke nerd. Når jeg er sånn... Nerd-blurd-blurd! Men jeg kan mye om, da. Ja, det ble sant. Ok. Du kommer sikkert til å le av min på når han er så teit. Det tror jeg du kommer til å gjøre min. Nei. Liksom, siden du er så god i å bygge... What the fuck is that? Hva er det nå, da? Nei, nei, nei. Jeg skal ikke ha den. jeg må gjøre det større. Åh, nå. Ja, nei. Nå gjør jeg noe dumt. Jeg lager for stort, og så blir jeg sikkert ikke ferdig. Jaja. Det går nok sikkert fint det. Åh, jeg vet hva jeg skal gjøre, Jeg skal ikke lage et sånn. Jeg skal lage et sånn Star Wars-greier. Shit. Nå kom jeg nettopp frem til at jeg skulle ha det allikevel. Det er nettopp det. Ok. 4 der, ja. Sånn, og så er det midtblokket der. 4 fra, sånn, ja.
5 fram, sånn. Tre minutter igjen, Kristoffer. Kjære Kristoffer. Det er egentlig ferdig. Jeg skal lage jorda liksom under av. Ser? Ja. Om du kødde nå. Nei. Det kommer til å se kult ut, bare vent. Jeg har ikke sagt noe på det. Men at det blir ferdig, det er noe annet. Ja, jeg tror det er det samme med meg, for jeg har lagt det ganske så stort. Sånn som jeg alltid gjør. Oh, shit, det var 2 minutter igjen. Ja, sant. Shit. Kanskje jeg blir ferdig. Ja, kanskje jeg blir ferdig. Hvis du lurer på hva den greia rundt skipet mitt er, så er det et kraftskjold. Ish. What? Hva er det? Kraftskjold? Yeah. På en måte. Det ser veldig rart ut da. Jeg synes i hvert fall det. Shit! Det er 1 minutt igjen, Kristoffer. Ja, jeg skal bare plassere masse stjerner. Men er det noe annet jeg trenger å gjøre på romskipet? Hvorfor spør du meg? Jeg vet ikke hvordan det ser ut engang. Maybe. Ja, vi prøver. Jeg tar Magne-style. Skulle jeg faktisk noen uker? Skulle det godt at vi tatt en hopper opp ned? Og hva skulle du liksom brukt det til? Podden. Podden? Åja! Det hadde jo vært dritkult da! Ja. Shit! Glass, glass, glass. Der er glass. Oish! Yes, jeg ble akkurat ferdig. Det er akkurat ikke ferdig med stjerne. Dette er min. Ja, faktisk var dette veldig kult. Wow, ok, så jeg er faktisk great. Jeg kan ikke si sånn. Sorry, men jeg følte ikke at det er... Jeg følte det mer sånn... Det er veldig artistisk. Det er min. Er det din? Ja. Ja, den er ok. Hva er det grønne greiene? Det er øyer. Åja, åja, åja! Du burde kanskje lagt romskipet litt høyere opp da. Maybe, ja. Hva faen er dette for noe? Hva er dette for noe? Terrible. Nei, det er meh. Hvilken terrible? Hva mener jeg til det? Jeg føler ikke jeg skal vinne den masse. Prøv å lete etter en som heter Benjin. Hva er det med han da? Hva er dette? Bare se på skien. Følg meg, følg meg, følg meg, følg meg. Ser du meg? Se på han der, se på han der. Ja. Se på han. Ser du han, ser du han, ser du han? Det er naken skien. Har han? Ja, han har en dingeldangel. Hva er dette da? Er det sånn escape pod? Smiley face? Tapino. Okay. Yeah, den er ok. Ja, den er ok. Ja, jeg ser at det skal være sånne skateboards. Ja. Det jeg synes da var ok. Wow! Wow. Det er ikke incredible, man! Great. Det er great.
Eller er det Incredible? Hva faen er det så? Det er jo zombier her, vet du. Hva faen? Hva er vitsen med zombieshit da? Det er bra å være. Wow. Ok. Er det på grensa? Ja, det er. Ser du meg? Ser du meg? Gå opp på romskipet, gå opp på romskipet. Ser du meg? Se ned. Hvordan? Jeg bare gikk under romskipet. Ok, terrible. Den er ikke terrible. Ser du ikke hva det skal være? Det skal være sånn langt romskip. Men en OK, for han ble ikke ferdig. Ok, ja. Jeg føler. Jeg kom på tre plass. Ja, jeg kom inn i radaren. Jeg blir pente. What? Det må jeg gjøre. Ja, det er vel. Hvor mye credits har egentlig du? Credits? Ja. 437. 11.108. Det er nesten første gang. Nesten. Ja. Men folkens, jeg tror nok det er alt for i dag, så please like, abonner, begge kanaler, følg med, for det kommer til å komme mer.